Svalbard har man sett en dramatisk endring i vinterklimaet de siste ti årene. I januar-februar 2012 fikk man oppleve ekstremvarianten av dette, med en varmebølge og rekordregn som slo ut både samfunnet og dyrelivet. Ved å samle forskere fra flere forskjellige fagfelt, så kunne vi for første gang dokumentere hva det er som karakteriserer denne typen ekstremvær, og vise hvilke effekter det hadde. Varmebølgen og regnværet førte til en kraftig temperaturøkning i permafrosten, og flere store sørpeskred gjorde skader på infrastruktur. Blant annet så ble en gangbro ødelagt. Det som fikk størst konsekvenser var at snødekket ble omgjort til en 5-20 cm tjukk pakke av stålis som dekket tundra av vei. Det førte til at både bil- og flytrafikk stoppet opp en periode, og det var nærmest umulig å bevege seg utendørs. Dette påvirket også turismen på Svalbard, som er en viktig næring. Isinga førte til at villrein på Svalbard hadde store problemer med å finne mat, og dødeligheten var høy i mange områder. Fra tidligere studier så vet vi at det her ikke bare påvirker reinsdyrpopulasjonene, men også andre arter som fjellreven, som lever av reinsdyrkadaver. Varmebølgen og ekstremværet var knyttet til et stormsystem som kom fra sør. Det er vanskelig å vite hvordan disse stormsystemene vil endre seg i fremtiden. Men vi vet at for det første så vil temperaturen fortsatt øke på grunn av drivhuseffekten. Våre beregninger viser at det fortsatt vil være store år-til-år-variasjoner på Spitsbergen, men rundt år 2050 sånn cirka, vil sannsynligvis de varmeste vintrene ligge rundt 0 grader. For å sette dette i perspektiv, har den gjennomsnittlige vintertemperaturen der siden 1898 vært minus 13 grader. For det andre gir klimamodellene sterke indikasjoner på at nedbøren i fremtiden vil øke. Og de historiske dataene vi har analysert tilsier at økt temperatur gir mer vinterregn.